Det er du også, ja. Nå, jeg tror jeg skal være skins ingen av dere har. Du har mer skins på den bunkeren enn Krise Vita. Nei, men på Krise Vita har jeg bare battle pass skins. Jeg har alle battle pass skins fra season 9. Kan dere bytte snart, eller? Nei. Jeg jobber med noe her. Hva du holder på med da? Noe viktig. Oi. Jeg får streame på Twitch da. Sånn, stream. Ja, nå streamer jeg. Vent litt, hører de meg? Nei, ikke den nå. Hvor er det dere som tar fast? Oi! Oh, you? Okay, meet. Hmm? Don't you wanna dance with me? Don't you wanna dance with me? Don't you wanna dance with me? Oh, back to Stuffer. What you wanna do, girl, dance with me? Stuffer? Huh? Aner du hvordan mye du svetter under bandasjen? Det kan jeg forstå, du skal skrive deg. Og aner du hvordan irriterer en sted når de klør? Vi går det kjart. Ja, vent da. Det er så vondt nok tak på. Daniel, meg og deg går der. I midten. Jeg har ikke kommet inn på deg da. Ja, vi går midt. Men dere, bra, hvor skal vi møtes? Hvis dette er Kristoffer dør! Nei, vi møtes ikke. Vi skal jo bare være splitt hele tiden. Ok. Ja, frem til ringen blir så liten da. Ja. Men ikke dette gamet du må gå. Ok. Nå legger du ut video. Ja. Skal jeg heller, folkens? Så legger du ut video, Kristoffer? Nei. Hvorfor sa du hei? Jeg sa bare hei, folkens, for det er som hun har laget det. Åja, ja, men Fredrik, hun har vel? Jeg streamer, jeg. Ja. Jeg tar og skarer noen gatler, nei, da, så tar du seg inn. Hva er det jeg får? Du! Jeg kan åpne til gullmannen, jeg. Ja, da tar jeg drap her. Det er to som ser på. Ikke meg. Ja. Hvem er det da? Ingen anelse. Dere som ser på, skriv i kommentarene. Ser de på det god?
Ja, får satsa på det norska, jaffa. Kan ha en på Finland nå. Det er ikke sånn du sier det på engelsk. Døk som sier på, kan du være i skriven du kommer til å ha følt? Kan du ha en kast ganske mange takk? Da det? Ja. Sånn, stakk inn i dassen. Skal jeg ikke stakke opp? To those who watch me, write in the comments who you are, and you will get a shout out. Hvor mange subscribers har du? På Twitch har jeg 8 eller noe sånt. Oh. Det er sånn 10. Jeg har 8, ja. På YouTube har jeg 40 eller noe. Hvor mange har du? Jeg kjenner en som er over 1000. Jeg har 3, jeg. Jeg har 3 av denne som er ute. En jeg. En jeg kjenner er over 1000. To jeg kjenner har faktisk over 1000. Åh, jeg ble nok av Sky. Yes. Fortsett ikke øve. Neida. Au! Jeg klør så! Du står rett her og rett sin henspen. Stoffer? Ja, jeg har bare SMG da, så det her kommer ikke til å gå bra. Aaaaaai! Aaaaaai! Der var du! Ja! Ja da, jeg får ta kortet litt. Og jeg trenger sjokken. Snakk! Nei! Nei! Yes! Hvor mange kills er dere? Vet ikke. Gullvann er rett her oppe! Jeg kommer da ned! Jeg kan neste gang stikke meg til noe sånn agency eller noe sånt. Vi stikker vanlige byer. Søren at det ikke går an til å rette hverandre. Fara. Ikke kom mot meg, ikke kom mot meg. Ha det bra, Noah. Jeg synes det bare er godt, den er så rett av seg selv med medkit. Du, jeg har blå takke, Kristoffer. Kan jeg gjøre emote når jeg knocker? Nei. Jeg har blå takke, Kristoffer. Det er to stykker, Daniel! Hæ? Det er to stykker. Hvor er du? Hvor er gullmann? Jeg tok gullmann! Jeg tok gullmann! Jeg kan våpne seg. Daniel, jeg skulle være det. Åja, du var her da. Her. Nei! Her da. Takk, har du våpne? Jeg kommer snart, jeg skal bare ned og hente noe. Ja. Prøv Rasmus, Kristoffer. Men kan de er rett ut forbi her? Prøv nå, prøv nå. Nei, gjem deg. Nei, du trenger jo ikke å prøve. Kristoffer, bare... Kom her til. Jeg har blå takk. Hun må springe nede i seiten, Daniel. Hun må springe nede i seiten, ok? Ja. Jeg har blå takk. Du har kartet. Ja. Jeg får droppen. Ja. Bygg der. Nice, Daniel. Jeg har droppet. Hå? Yes! Hva var det nå? Daniel, det er noen min her. Nei! Jeg hadde... Åh, jeg hadde heavy shotgun. Det er heavy. Jeg hadde den der, så du har at han der fyret her. Den du slom hadde. Vi vant i alle fall. Hæ? Vi vant i alle fall. Men ok, jeg må gå, jeg. Ja, ok. Jeg klør så! Ha det. Ha det. Skal vi ikke bare gå i lag denne gangen, da?
Ja. Ja. Vi spelar normalt där. Du kan ju få med Christian då. Spör om han vill vara med. Hvorfor går ballen redd i? Du, neste gang du på Kina, vet du, Daniel. Hva sa du? Neste gang du på Kina-maten, sa han. Ja. Så må du bestille den som heter F26. Ok. Vet du hva det er? Hva? Stekt ris med biffkjøtt. Hvor skal vi lande da? Fancy? 20. 20. 20. Fjern den skiten. Fjerner. Fredrik. Savner du sauer? Ja. Ja, det var kjedeligt. Hva tenker du på? Nei, det var kjedeligt ikke å sauer. Har han en traktor da, som kan gå sammen? Har han en traktor, ja? Det er to som pigget som jeg! Nei! Vi kommer. Han er drit. Han traff meg bare fordi jeg bommet på han. Hvordan har ikke du levelet opp ennå, Fredrik? Jeg har levelet opp masse. Ja, du står bare til det er level 1 til meg. Hallo? Er ikke meg står at jeg er level 100 tidligvis? Derfor er jeg level 100. Og så står det ikke meg at du er i level 65. Ja, det er Daniel. Nei, han er 64. Nei, 164. Bare ta med og bitte. Kan jeg ete meg i hvert fall? Ete og drikke skyndes veten. Veten. Bare prøve å gå sakte, men sikkert forbi det er det som skyter da. Åh, det er man. Ikke bare vente at jeg hadde fått en kakao på kameraten. Bare finner ikke alle. Ja, nå kommer jeg. Kan du gå og ta kortet med? Liksom nå. Det går ut om litt 18-17. Ja, det er gått ut. Det er for sent. Nei, døde du den plassen. Han var så low. Han var 34 HP, vet du. Ja.
Han är 83. Nej, 34 står du som mig. Jag står 83 som mig. Ja, men jag tror det är han som drepte dig, så 83. Nej, han som drepte mig är död. Du finner han. Ja, men når han drepte dig. Det är så vise. Han hade mycket mindre än det. Ja, men alltså, det stod ju som jag att han hade 34 HP. Nå er det en som ser på. Men folkens, jeg tror det er på tide å avslutte videoen der. Sleng igjen en tommel opp og abonner på kanalen. Så se oss med en annen gang. Ha det bra.